til 645 kroner. 1, 2, 3! Fuck it! Au! Nå så du veldig lav ut, Dennis. Hallo og velkommen til en helt ny video. I dag så har jeg med meg Dennis. Hva skal jeg si? Hei! Hei! Vi skal, eller Dennis skal gjette på produkter, eller på jenteting, og gjette pris på de. Dennis! Disse tingene her kan jo også gutter bruke, bare sånn at ikke folk krenker meg for det. Men det er i hvert fall ting jeg som jente bruker, og som jeg vet Dennis ikke bruker. Er du klar, Dennis? Mm-hmm. Flott. Så vi kan begynne litt easy. Det her er også en børste fra Wet Brush. Den er litt mye hår her. En hårbørste som heter Wet Brush. 150 kroner. Den koster 100 kroner. Og mer enn nok. Vi kjører til neste. Parfyme fra Tommy Hilfiger. Det er sånn Tommy Girl parfyme. 350. Den parfymen der får du på Kicks til 645 kroner. Hvorfor bruker du så mye på en parfyme? Men jeg kjøpte den der på Textreen, så jeg tror den var på salg. Men, so, not a good guess, Dennis. Not a good guess. La oss kjøre på. Med... Hva er det du vil nå? Ja. Kjenn på den. 30. Kan åpne den også. Nei, det trenger jeg ikke. Hva er det? Så er det litt klister her, vet du. Kan vi bare kaste. Ah! Æsj! 30 kroner. Den koster, der jeg fant den på nettet, 21 kroner. Nå er den klar for neste. This blush brush fra Real Techniques. Det er ikke noen pommel. Nei. Hvor mye tror du den koster? Er det, jeg vet ikke om den sånne her er dyre eller ikke. Kjøpte du den bare den ene, eller sånn? Ja, bare den. 250. Den koster 139 kroner. Ja. Men det er jo én kost 139, ja, det er så dyrt. Jeg har ikke noe annet. We go to the next one. Ok. Denne beautyblenderen her fra Hennes & Mauritz. Hva er det? En beautyblender, du bruker den til å blende ut foundation. Den skal være fuktig, da. Kjøpte du bare den alene? Ja. 30 kroner. Good guess, 20 kroner. Ja, nesten. Skal du få gjette på den her? Den er fra Beauty Blender-merket. 60 kroner. Koster 164 kroner. Hvorfor kjøpte du den for så dyrt? Fordi den er mye bedre i kvalitet. Så skal du få gjette på... Hva er det? Det er foundation fra Urban Decay, altså da se på den. Hva bruker man foundation til? Til å dekke seg med sminke, holdt jeg på å si. Det er liksom brun krem, som mamma sier. Den koster 399. 399? Det var kjempenærme, det var 390 kroner for den. Det var 9 kroner forskjell. Så har vi denne her lille sjampoen fra Fudge. It's a Fudge. It's a Fudge shampoo. Se, den er lilla. Shampoo? Ja, det er lilla shampoo. Den var svært hyggelig. Den kjøpte jeg forresten på normal, men prisen er helt like overalt. Nesten, tror jeg. Da kostet den 80 kroner. Den kostet 179 kroner. Oi. Men du bruker den jo ikke hver eneste dag, du bruker den kanskje en gang i uka. Jeg har ikke brukt den på et år, så... Den gir jo litt sånn lilla skjær i håret. Det er derfor det er lilla shampoo. Så får du en av mine favoritter. Dette er Fenty Beauty sin Diamond Milk Gloss. Fenty er Rihanna sitt eget merke. Sminkebrand. Jeg vet ikke hvordan det lukter engang. 129. Nei, 190.
39. 235 kroner. Det var ikke langt unna. Så skal du få den her. Bokstavlig talt, hvis jeg skulle ha månens favoritter en gang. Seriøst, den her. Det er Rituals Foam Såpe. Den elsker vi. Den koster 350 kroner. 95 kroner. Tror du den, det er jo vanlig badeskum, altså du på altså kroppssåpe. Ja, jeg visste ikke om brukte den. Men Dennis har forresten ny jakke. Hva syns dere om den? Han digger den. Ja. Nei. Så har vi den her sjampoen fra L'Oréal Paris. Det her er Dream Length. Den bruker jeg nå. Jeg har blitt litt lei av den faktisk. Den er fra L'Oréal Paris. Den koster 199. Det koster 20 kroner. Hæ? Vi har jo den i dusjen. Du bruker den hver dag. Tror du du bruker sjampo til 199 kroner hver annen hver dag? Nei, jeg vet ikke. Du kjøpte den. På Hennes og Maurits. 20 kroner. Vi har kommet til den delen av videoen hvor jeg tar opp noen navn. Hvis du ønsker kanskje å komme inn i neste video, så må du kommentere under hva du heter, og at du har liket og abonnert dagens video, så kanskje du kommer inn, ja. Ella, Mali, Maja, Susanne, Aurora og Julie. And so we have this. Det her er Moroccan oil fra... Ja, Moroccan oil, det er en hårolje. Som jeg digger, og bare lukt på når jeg kan ta litt i håret. Lukter ikke den godt? Jo. Hvor mye tror du den koster? Den koster faktisk 150 kroner. Den koster 399, så 400. Hvor bruker du så mye penger på en sånn greie? Den der er kjempeviktig for håret, og dessuten så bruker du bare bittelitt. Du bruker en bitteliten klump, så den der, jeg bruker den der opp på ett år. Fordi du får kjempetørt hår på vinteren. Og så har vi en sheet mask. Det er fra Masquerade. Litt mer luksuriøst merke, men fortsatt ikke dyrt. 40 kroner. 44. Kjempebra gjett da. Den skal du få. Hvorfor koster den 44? Ja, den er ganske dyr. Nei, men hva slags pris er det? Man selger den enten for 40 eller 50. Jeg selger liksom ikke på 43, 47, 44. Ja, men 44 er to like siffre. Kanskje det er noe der. Herregud, jeg tror vi er gjennomått. Hæ? Ja. Ok, men noe jeg får hele tiden, bare som Dennis. Nå har jeg et spørsmål til deg. Som alle spør om, er to ting. Det er om du har deg. Har du noen du er sammen med, eller driver med? Nei. Dennis er single, altså. Det er så rar. Nei. Ok, uansett. Hvis dere ønsker å ha med Dennis videre i videoer, for det har dere spurt om hele tiden, gi denne videoen like. Hvor mange likes skal du ha, Dennis, for at du kommer på neste video? På en annen video? 3000. 3000 likes, det får jeg jo aldri. 1000. 1000. Vær sånn lik den videoen, da blir Dennis med på neste video. Ikke glem å abonner. Så ses vi forhåpentligvis i min neste video. Forresten, folkens, i år så skal jeg ha vloggmess. Mest sannsynlig, det er lenge til vloggmess. Men altså, det betyr at jeg skal vlogge hver eneste dag i desember. Jeg gleder meg, men gruer meg fordi jeg har mye å gjøre. Men uansett, det var egentlig det jeg skulle si. Ha det!